sammen, det er meg, Jenny. Ok, jeg har en plan for i dag. Og den planen er å endre hele utseendet mitt. Ja, litt unødvendig, men gøy, tror jeg. Jeg håper det. Og akkurat nå er klokken. Klokken er 13:30. Så greiner det at jeg er fortsatt støkk hjemme i huset mitt, som de fleste er, de som kan. Men, hvordan skal jeg forklare dette? Dette her er hvordan jeg ser ut akkurat nå. Jeg har på meg lilla Adidas-bukser, rosa sokker, denne t-skjorten her som jeg har hatt siden... Jeg vet ikke. Mange år. Og jeg bør egentlig gå i dusjen. Hvorfor sier jeg det i hver video? For å være helt ærlig, så vet ikke jeg hva poenget med denne videoen her er. Men, jeg så denne YouTuberen her gjøre det, og jeg tenkte, wow, det vil jeg også gjøre. Jeg ser ut sånn som jeg gjør. Ja, men hvordan ser jeg ut om jeg ikke ser ut sånn som jeg gjør? Jeg er faktisk ganske dårlig til dette her. Poenget mitt er det at jeg har tenkt å endre på meg, på utseendet mitt i dag. Og så, se hvor mye jeg klarer å endre utseendet mitt i dag. Jeg har ikke planlagt noe, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg vet bare det at jeg skal ikke se ut som jeg gjør nå. Hvordan jeg ser ut til vanlig er... Hvordan forklarer jeg hvordan jeg ser ut til vanlig? Jeg liker... Jeg vet ikke hvordan, men jeg fant ut en ny måte å fjerne øyenbrynene mine på. Så jeg tenkte i alle fall å fjerne øyenbrynene mine. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er veldig gøy å fjerne øyenbrynene mine. Fordi jeg har øyenbryn til vanlig. Og når jeg plutselig ikke har øyenbryn, så er det litt sånn, merkelig. Jeg tror jeg starter. Forresten, jeg har en minisaks. Vanlig saks. Minisaks. Det første jeg skal gjøre er å sminke meg. Jeg skal prøve å, først og fremst, fjerne øyenbrynene mine. Jeg har null peiling på hvorfor jeg gjør dette her. Sånn skjer når man blir innestengt i huset sitt. Man blir litt lei av seg selv. For å fjerne øyenbrynene mine, jeg bruker en sånn, det er egentlig en fixing spray, som er elendig, så jeg bruker den ikke. Men jeg fant ut at jeg kan bruke den til det her. Så jeg har et såpestykke, og så sprayer jeg den opp på såpestykket. Og så drikker jeg litt is der. Men det som skjer nå er at såpestykket blir vått. Oi, hvorfor gjør jeg dette her? Og da kan jeg ta denne første tingen opp på såpestykket. Jeg har blitt en beauty guru. Hva er greien med meg? Og så tar det over på øyenbrynene mine. Jeg kan forme øyenbrynene mine. Jeg vet ikke om dette kommer til å fungere forresten. Jeg vet ikke om jeg kommer til å klare å fjerne øyenbrynene mine. Men det er verdt et forsøk, tenker jeg. Jeg burde kanskje egentlig hatt et gjennomsiktig såpestykke. Fordi nå blir øyenbrynene mine hvite. Man ser egentlig ganske stor forskjell på det øyenbrynet og det øyenbrynet. Man skal se forandring. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes dette er så gøy. Jeg tror egentlig ikke det er gøy. Jeg tror bare det at jeg har ingenting annet å gjøre på. Og det er alt gøy. For den slags skyld så kunne jeg lekt med pinner, og syntes det hadde vært gøy. Så nå er øyenbrynene mine formet litt sånn oppover, og siden jeg har brukt såpe så kommer de til å stivne i denne formen som jeg har tatt i øynene. Jeg vet ikke hvilken stereotype det går for, jeg bare gjør noe, og jeg kjenner øyenbrynene mine stive. Nå skal jeg ta og sminke. Dette her er jo en sminkevideo, jeg har jo blitt en sminkeguru. Kanskje jeg bør tenne et lys da? Dette her er stearinlyset mitt. Pent. Men jeg vet ikke om dette er farlig eller ikke. Jeg må tilbake til mine beauty-guru-ting. Jeg vet ikke om noen brydde seg om akkurat det, men dette er min YouTube-kanal. Jeg kan gjøre hva jeg vil, så lenge det ikke er ulovlig. Og nå skal jeg ta på concealer. Jeg skal ta det på hvor jeg vanligvis pleier å ta på concealer. Men jeg tror jeg skal også prøve å ta det opp på øyenbrynene mine. Jeg vet ikke om det kommer til å gå. Oi, jeg ser ut som en indianer. Jeg er ikke så flink med dette her. Jeg bare gjør egentlig hva jeg føler for. Skal jeg bare ta concealer oppå? Ja, jeg vet ikke om dette kommer til å fungere. Dette gjorde egentlig ingenting. Eller, jeg vet ikke. Åh, det ser jo helt forferdelig. Så sminken min kommer ikke til å bli så bra. Hæ? Hva skjer? Det blir ikke så veldig bra. Og øyenbrynene mine klarer ikke å forsvinne. Fordi jeg er ikke så flink til dette her. Men de ser i alle fall annerledes ut. Og det er det som er meningen her. Nå skal jeg ta på pudder. Ingen bryr seg uansett. Jeg kan lage falske fregner. Hvordan skal jeg lage? Hvordan lager man falske fregner? Kanskje vi bruker øyenbrynsing? Jeg har en kam. Kam jeg tar, for det kommer ikke til å fungere. Det fungerer. Jeg tar enden på denne kammen og trykker den ned i der øyenbrynsingen min. Du fant jo sikkert mye enklere metoder enn det her. Dette ser ikke realistisk ut. Oi, oi. Jeg begynner i alle fall å se litt annerledes ut, synes jeg. Her er mine falske fregner. Hva om jeg bruker en sånn fliseklemme? Oi, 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 oi da. Ja. Dette her får gå. Rommet mitt ble plutselig veldig mørkt. Jeg skal prøve å lage en mini-eyeliner med øyenbrynsingen min igjen. Nå har denne her en høy med prikker i seg. Jeg må ikke gidde å bry meg om å gjøre dette her bra. Hva blir sånn som det blir? Er ikke dette bra nok? Jeg sier det er bra nok. Altså, nå bryr jeg meg ikke. Så skal jeg ta på meg mascara. Jeg føler meg litt som når jeg var liten og måtte kle meg ut som en jule nisse-jente. Og litt som Pippi Langstrømpe. Men jeg tror ikke jeg skal gjøre noe mer med sminken min. Det eneste jeg skal gjøre med ansiktet mitt nå, er at jeg har en ødelagt øredobb, så jeg tenkte jeg skulle gjøre om til en nesepersing. Og jeg valgte å ta oksering. Bare kiler i nesen. Au. Sånn. Noe sånn som dette. Hvordan ser det? Nå tror jeg er ferdig med hele ansiktet mitt. Så jeg har regner, oksering, øyenbrynene mine står forhåpentligvis opp. Oi, det var bedre. Sånn. Jeg måtte bare hjelpe øyenbrynene mine litt opp. Du kan se at øyenbrynene mine er hvite på grunn av såpen. Men jeg gidder ikke gjøre noe med det. Blir rommet mitt alltid så mørkt når det er kveld? Klokken er jo ikke så mye engang. Klokken er 13:55.
Jeg er nødt til å ta i øredobber. Hva øredobber er det? Denne personligheten jeg er med bruker. Kanskje slangeøredobber. Det er ganske rart. Jeg har ikke forandret så mye med meg selv, men jeg føler meg fortsatt ikke som meg selv. Slangeøredobber. Så må jeg ha på det innerste hullet. Tror jeg bare skal ta vanlige sirkeløredobber. Øredobber, øredobber. Ok! Jeg må fortsatt fikse håret mitt, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det. Fordi håret mitt er naturlig rett, og jeg har på en måte en pannelugg. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, som kanskje er annerledes. Det hadde vært gøy om jeg kunne farge det, men jeg har ikke tenkt å gjøre det. Jeg kan fikse pannelyggen min litt. Jeg er min egen frisør. Hvordan gjør jeg dette da? Hjelp. Skal jeg være nøyaktig? Eller ikke? Sånn? Å nei, det var litt mer samme det. Jeg tenkte jeg bare skulle gjøre noe. Jeg skal ta minisaksen min. Jeg elsker denne saksen. Så skal jeg bare klippe luggen min litt, fordi jeg trenger det. Bare litt grann. Oi. Klippet jeg noe nå? Jeg tror jeg klippet noe nå. Det ligger hår på pulten min. Ja, ja. Jeg bare gjør sånn. Jeg klarer ikke å se noe, så bare... Dette fungerte dårlig. Ok, nå angrer jeg litt på at jeg gjorde dette. Jeg angrer veldig på at jeg gjorde dette. Hva skjer? Jeg angrer på at jeg gjorde dette. Ok, sånn ser vi ut nå. Nei. Nå er luggen min skjev igjen. Sånn. Jeg begynner å svette. Å nei. Hvorfor valgte jeg å gjøre dette? Hallo? Å nei. Skal jeg bare la det være sånn? Hvorfor måtte jeg klippe? Og nå ligger det masse hår på pulten og på buksen min. Det går fint. Jeg må bare støvsuge. Jeg tror ikke jeg gidder å krølle håret mitt eller noe sånt. Men jeg må gjøre noe. Eller må jeg det? Bare klør i nesen. Kanskje jeg bare skal la håret mitt være sånn som det er. I alle fall litt grann. Jeg har nødt til å finne noe å gå med. Fordi jeg kan ikke gå... Åh, nesen tigger. Den falt ut. Jeg kan ikke gå med noe som er typisk meg. Jeg er nødt til å finne noe som jeg ikke synes er typisk meg. Jeg er flink. Dette går mye mening. Jeg vet egentlig ikke helt hvordan jeg har lyst til å se ut. Jeg tror jeg vet noe jeg kan gå med. Jeg prøver det. Jeg skal hoppe, og så skal jeg gå på min klærne. Åh, det skiler fortsatt i nesen når jeg snakker. Jeg prøver. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg kommer til å begynne å bli neseblod. Jeg skal bytte klær. Ok, så dette her er hva jeg kom frem til. Ikke bra i det hele tatt, egentlig. Greiene er det at jeg kan egentlig gå med denne genseren til denne buksen her til vanlig. Så det var egentlig ganske dårlig. Utenom det tingene jeg har rundt halsen, jeg bare følte jeg måtte gjøre et eller annet merkelig. Oi, det var det her jeg kom frem til. Ok, jeg har fortsatt på meg rosa sokker, fordi jeg gidder ikke å bytte sokker. Men ja, dette er hvordan jeg ser ut nå. Nesepersingen drev og så falt ut, så jeg måtte drive og presse han inn. Og jeg tror kanskje jeg presset han litt for mye inn. Ja, jeg fikk litt ondt, og det var et sekund jeg var redd for at jeg hadde faktisk stukket hull i nesen min. Og nå svetter jeg, for det var veldig varmt. Ok, så poenget mitt med alt dette her var å prøve å liksom endre utseendet mitt så mye som mulig. Jeg føler ikke jeg har endret utseendet mitt så mye. Altså, når du ser på meg, jeg har fortsatt mine vanlige ting, som håret mitt, øyefargen min, øynbrynene mine. Nei, de var annerledes. Det eneste annerledes er at jeg har tatt en piercing i nesen, laget rare fregner. Ikke at fregner er rare, men de jeg lagde var rare, og tatt på meg et antrekk. Men ja, jeg endte noe i alle fall oppstand til dette her. Jeg prøvde. Jeg føler jeg ser litt ut som en... Men det er i alle fall sånn jeg føler meg. Hvor nysen min. Jeg tror jeg har gjort noe veldig merkelig med den nesepersingen når jeg prøvde å stakke han i. Jeg føler jeg må nyse hele tiden. Så ja, dette går ikke mening. Hvorfor gjorde jeg dette? Dette er hva jeg gjør når jeg kjeder meg. Hvordan går det med luggen min egentlig? Ja. Jeg tror ikke jeg har så mye mer å gjøre akkurat nå, utenom å fjerne det her. Uansett, neste gang bør jeg prøve å endre utseendet mitt litt mer enn bare to ting. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram og abonnere på kanalen min om du vil. Og så håper jeg du likte denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Og så har jeg egentlig ikke så mye mer å si, så vi snakkes i min neste video. Ha det bra. Au, det gjør vondt i nesen. Au, jeg får skjønne ut. Au. Au, hva har jeg gjort? Han sitter fast. Au. Å nei, han sitter faktisk fast. Au. Å nei. Au. Er det blod? Au, hva er det? Au.